Kaffepraten presenteres av Hotell Frøya og Garnviks Røykeri. Hei og velkommen til Kaffepraten. Vi er på Hotell Frøya i dag. Mitt navn er Bjørn. Jeg skal møte en dame. Hun heter Miriam, og hun hoppet av reklamebransjen for å starte med små grønne ting. Velkommen, Miriam. Takk skal du ha. Mm. Du, jeg er nødt til å si det til alle sammen som ser på. Jeg har kjent deg fra du var lita, på barne- og ungdomsskolen. Ja. Og så flyttet du til byen, tror jeg. Trondheim. Og så flyttet jeg andre siden. Og da, på alle de årene der, så har jeg jo ikke knapt sett deg. Og så har jeg hørt og lagt merke til at du har drevet reklamebyrå. Og så har du, men så sluttet du brått med det. Og så har du begynt å satse på noen sånne små grønne vekster i stedet. Ja. Det har jeg lyst til å høre om. Velkommen hit i hvert fall. Tusen takk. Du er gründer i ordets rette forstand, tror jeg. Du har startet to firma. Fire, faktisk. Fire, faktisk? Ja. Men det er egentlig bare to vi skal snakke om. Ja vel. Du har kalt dem ekstrem opplevelse også. Jeg kaller det ekstremsport å være gründer, ja. Jeg gjør det. Det er, jeg tror det er for alle, men samtidig så er det det som, det som en muskel som kan trenes da. Mm-hmm. Hvem som kunne vite at jeg hadde det i meg? Jeg hadde ingen anelse. Men her sitter jeg da, mange år senere, som med tittelen seriegründer, faktisk. Seriegründer, ja. Og gjort deg noen erfaringer, både gode og dårlige med det, har jeg skjønt? Ja, det gode er jo at du faktisk, du aner jo ikke konsekvensen av det du begynner med. Altså, du har bare så lyst til å, kanskje er det noen som ser for seg, ja, krusbåt og paraplydrinker og sånt, jeg tror at livet skal bli så herlig, og at penger kommer veldig fort og lett. Og så har de ingen anelse om hva de må offre på veien, da. Og det er sånn som du må kjenne på og nødt til å stå i, og da er det det som viser seg i det karakteren din, da. Og den kan du bygge. Karakteren kan bygges. På den positive siden, så er det jo helt ubetalelig, den følelsen det er. Og når du faktisk lykkes da. Mm. Jeg fikk jo diplomet gasellebedrift i 2013 for reklamebyrået. Det er det som Dagens Næringsliv gir ut til for bedrifter som går bra. Ja, og det er bare 1% av alle AS i Norge som får den diplomen. Så det var veldig stas, det kom på trykk i Dagens Næringsliv og ble invitert i banken på frokost. Og jeg trodde jo ikke det var sant. For en jente fra Hitra med to tomme hender, ingen penger, hun skulle liksom bli gasellebedrift. Men det ble det faktisk da. Si veldig kort om oppstarten på det firmaet da. Hvorfor startet du Fikse Design? Ja, først hadde jeg jobbet i, jeg er grafisk designer da, av utdannelse. Så jeg jobbet i 9 år som spesialretusjør. Og da faktisk før digitalalderen da, så jeg har faktisk retusjert for hånd, signingsbilder av kongeparet vårt. Ja. Det er litt sånn, en liten anekdote. Men det jeg fant ut underveis, at jeg hadde ambisjoner og krefter i meg som følte at jeg ville gjøre noe mer. Og det var en drive i meg som jeg egentlig vet hva jeg kommer fra, som gjorde at jeg en sommer tok feriepengene mine, kjøpte meg Mac og printer, og startet hjemmekontor, reklamebyrå. Ja. Og det der var i 2003, og det var da mot alle odds. Alle sammen sa ikke gjør det, og der satt jeg, livredd, uten penger, og finanskrisen skulle altså begynne om de 5 neste årene. Så du møtte motbakken sånn finansielt da? Nei, vet du hva? Det ble et eventyr. Ja. Jeg opplevde ikke finanskrisen, men det jeg gjorde, det var at jeg lukket litt ørene for det media og det presset som var, med stadige konkurser og det de på en måte flagget hele tiden. Det ble et veldig sånn mediepress, og det følte jeg, jeg lukket meg ned i litt av boble da, tror jeg. Så for meg gikk det bedre og bedre, og opp til den, til jeg faktisk selgte firma. Hvorfor kom du til den beslutningen da? Det er tunge med å drive firma selv. Det er på en måte at du kjenner ikke noen begrensning. Du synes det er så artig at du på en måte gir av deg selv hele tiden. Mm. Og så blir det til slutt sånn at du sitter der 14 timer i døgnet foran skjermen med deadline etter deadline. Og du kjenner at du er sliten, men
hva skal du gjøre da? Det ditt firma, du har fått ansatte, og det går bra. Og du kan ikke bare slutte eget firma. Og det, der befant jeg meg. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre da. Jeg visste på at jeg var... Det begynte å kjennes da. Arbeidsmengden, rett og slett. Ja, arbeidsmengden, og så sluttet magen å fungere. Jeg kunne ikke spise lenger uten å ta piller, fikk utslett på kroppen. Altså, det var en del ting som sa frem at nå begynner du å få nok. Baksida av grundermedaljen da? Ja. Mm. Men så skjedde jo det at pappa fikk kreft. Og jeg skjønte ikke før på julaften at han kom til å forsvinne. Og så var jeg, en uke senere så var han faktisk bort. Mm. Og på den uka der, så det er ikke noe vits i å prøve å sove, for det får du til. Så jeg lagde og leste en bok på natta. Det var, den heter for halvveis til fremtiden. Og inni der så stod det beskrevet alle bransjene sin fremtidsvisjon. Det var ganske spennende. Men der la merke til at det var en setning der som jeg ikke klarte å få ut av hodet. Det stod at i fremtiden så vil alle sammen dyrke grønnsaker oppe på kjøleskapet. Og sånn som jeg er skrudd sammen nå, så er jeg veldig visuell, så jeg så den innretningen der med en gang. Så den dagen pappa døde, så ble jeg syk selv. Jeg fikk voldsom feber. Det var sikkert ikke noen annen influensa, men det var bare sånn strikken bare røyk. Og jeg ble liggende for første gang sykemeldt i eget firma. Ja. Og det var veldig rart. Men gud, hvor takknemlig jeg var for å bare ligge og stirre i veggen. For det var... Jeg fikk fred da. Og så var det sånn at... Alt som var så viktig for meg før, det hadde ingen betydning lenger. Til og med ikke reklamebyrået mitt. Og det var ganske rart. Men så kom denne setningen om den der grønnsakeren oppe i kjøleskapet. Og jeg begynte å tenke på det, for jeg prøvde å hjelpe pappa med hva kunne jeg gjøre for han. Og det var første gangen jeg begynte å se på og lese på nettet om at det faktisk finnes ting som hjelper å reversere kreften og hjelper til på det. Og da tenkte jeg, jøss, så spennende. Og det har vi kunnet dyrke opp i kjøleskapet, sant? Og da begynte jeg å tegne en sånn innretning. Jeg visste frem til broren min, synes det var kjempespennende. Han er jo teknisk anlagt, så han begynte å lage vanningssystem, og det var jo et lite sånn mini-drivhus da, det jeg hadde tenkt på. Men så visste det seg at det fantes noen smarte kanadere som hadde funnet opp det her fra før da. Og da... Jeg forstår at du og broren din, Jan Olav, faktisk reiste over til Kanada til slutt. Ja, når vi så den der enheten, så sier broren min at det her er jo perfekt. Vi ser på den. Så det endte med noen telefonsamtaler, litt Skype, og til slutt så bare pakket vi kofferten og dro til Vancouver. Hvor langt tidsperspektiv snakker vi om da, fra du fikk beskjed om at faren din var veldig dårlig, til han forsvant, ja. Til du og broren din var i gang med noe på en måte helt annet? Nøyaktig 6 måneder. Da hadde vi agenturet for Norden, vi. Etter pappa hadde det. Og da sa broren min opp jobben sin. Og det er nå 3 år siden. Og jeg brukte et halvår på å avvikle, eller jeg gjør meg ferdig da. Og så året etter der igjen så solgte jeg byrået, som lever faktisk i dag da. Så det er en veldig fin historie det. Men da fikk jo jeg og broren min et nytt selskap da, som vi skulle drive. Og da snakker vi jo om små drivhus som kan stå på kjøkkenet hjem til vanlige folk og i hotell og restauranter og den type. Ja, og det her er helt genialt, for den jeg hadde tenkt på var jo i nærheten av å være så kul som den her, for det er jo en helt automatisk innendørs kjøkkenhage. Altså den er så stilig, det ser ut som et vinskap, og så gjør den alt for det. Du bare velger fra en frømeny som vi også har da, hva du har lyst til å spise da, av den her supermaten som du kan dyrke da. I tillegg til urter og sånne ting. Men altså, en ting er det tekniske, men det enda viktigere er det som kommer ut av det skapet, altså matvarene, grønnsakeren. Hvordan har du endret deg, hvis du har det i matveien, etter at du endret fokus da, fra reklamebyrå over til grønnsaker? Det er et interessant spørsmål da, for jeg synes verdien ligger i nettopp det vi spiser inn i skapet. Og jeg var ikke noe spesielt opptatt av grønt før. Jeg var... gått med høvet ned i frityrgryta, for å si det sånn. Jeg synes det var favorittmaten min, og jeg trodde at alt vi kjøpt på butikken var på en måte egentlig godkjent og greit.
og spiste det aller meste. Glad I potetgull og brus og alt mulig rart. Jeg hadde ingen begrensning, jeg kunne spise mye. Men så oppdaget jeg da det skapet her, men I tillegg så har jeg fått vært med på en læringsprosess. Jeg har jo vært så heldig for å være med på en del stener og stå sammen med leger og eksperter og forskere som faktisk vet hva det her gjør for kroppen vår. Og da begynte jeg å få øynene litt opp. Og så klart, når du har nære tilgang, når jeg på jobb har et kjempestort yrkeskap, og bare kan åpne og plukke min egen salat hver dag, med alskens snacks oppå, så kjente jeg at det tok noen uker, det skal jeg si også, det tok noen uker for å rense kroppen. Men nå, jeg kjenner energi, glede, og det sannsynligvis matvarer jeg aldri kommer til å spise, på grunn av at jeg føler meg ren da. Så det har noen betydning kan man putte I kroppen? Jeg vil si absolutt. Og det, jeg tror jeg har fått byggeklossene mine fylt opp igjen da. Og nå holder du foredrag med sånn undertitel 50 shades, nei ikke 50 shades, men 50 slides og green. Bare sett. Det stemmer. 50 slides og green, ja. Yes. Mm. Men undertitelen da ingen piller eller pulver I verden kan måle seg med effekten av levende grønt. Og det her synes jeg interessant, for det veldig lite forskning på akkurat det med levende grønt. Og når jeg sier levende, så tenker jeg på enzymene. Enzymer det som I frøet, som på en måte når det får vann, aktiviseres, og det da månerakettmotoren får det til å vekse. Og når det på en måte på det stadiet her, da, det bare 5 dager gammelt, så har det allerede utviklet alle plantenæringsstoffene. Og det så konsentrert næring. Og der Da snakker vi om sizen der, da. Mikrogrønt, altså. Ja. Ja. Men hvordan skal man få folk til å spise det, da? Og her et supertriks. Ja. Altså, hvis du ikke liker grønnsaker, eller du sånn som ungene for eksempel sier, du får ikke I dem nok grønnsaker og det der, da. Og eldre, kanskje, så tenker jeg at lage dem en smoothie. For eksempel de brokkolispirene vi har, de smaker veldig mildt. Og det bare å dytte en neve oppi, så har du fått sikret ungene dine riktig kost, da. Så du dytter opp I litt bær, da, sånn at du kamuflerer både farge og smak for å få det kult. Ja, for at jeg har sikkert 20 ganger gjennom livet sagt at nå skal jeg begynne et bedre liv, trene og spise rett, og så går det kanskje noen dager, og så det tilbake til det gamle. Hva? Ja, vi sånn alt sammen, ja. Tror jeg. Men jeg tenker som så, kanskje det beste tipset jeg kan gi da, å snu på matvarene på butikken og lese litt på innholdsfortegnelsen. Hvis ikke bestemora de kjenner igjen ingrediensene, legg den fra deg. Da eter jeg mat. For det finnes enkelte ting nå på butikken, vet jeg, som menneskekroppen ikke I stand til å fordøy. Og da vil det på en måte gå ut I cellene dine og gjøre først da. Hva bør vi være oppmerksom på da, mener du? Nei, altså du må kunne kjenne igjen ingrediensene, rett og slett. Det mye der som bare stivelse, salt og så videre, som på en måte ikke har noe I menneskekroppen å gjøre da. Ultrapasteuriserte ting for eksempel ikke nedbrytbart I menneskekropp. Så jeg skal ikke være slem her, men altså hvis du fortsetter å spise sånn mat som ikke mat, så vil du på en måte ikke, om du blir syk, det når du blir syk og hva du får da. Hvis jeg tar frem smultgryta igjen, så steker litt chips til deg, hva sier du da? Jeg sier ja, takk. ja, da, jeg ikke fanatisk. Men jeg tenker at jeg tåler det bedre nå, fordi at jeg sikrer meg med masse grønt. Mm. Og jeg vet jo at frityrte ting farlig, og rett og slett kreftfremkallende. Men I små doser, og her kjenner lørdagsprinsippet, det må være lov å kose seg. Mm. Men bare på lørdag, sånn som før I tida. Hva sier venninnene dine om din nye vei, da? Åh, de litt sånn, nei, stakkars deg, hvor mye du vet, og jeg glad jeg ikke vet så mye som deg og sånn, for det blir litt sånn, åh, du har blitt en sånn enn du, en sånn grønnsak. Men jeg tenker at jeg har det bra. Jeg kjenner at kroppen virkelig sparker for å leve, og da kan ikke jeg klage. Altså, 5 om dagen jo innprentet med fra en frukt- og grønnsaksleverandør. Mm. Du mener at det ikke nok, du? Og det ikke jeg som sier det. Jeg kunne godt ha sikkert sagt det, men jeg må ha jeg har forskere I bakgrunnen her som sier det. Det var en artikkel I Adresseavisen I vinter, hvor det var studie i England, som viser at 5 dagene ikke nok. Fordi at jorda så utarmet, at grønnsakerne heller ikke bra.
Sverre, så det må være 10 om dagen, 800 gram. Og da viste det seg at det bare 5% av ungene I Norge som får I seg nok, og 17% av voksne. Så der kommer mikrogrønt inn, som et kjempefin grunn til å på en måte booste kroppen din. Og da ikke så mye som skal til. Du slipper å drive og stoppe I deg den der svære brokkolien om dagen. Du kan nøye deg med litt da, for det så konsentrert. Så man kan bruke det som mot et tilbehør da? Ja, så du kan bruke det som alt mulig rart. Klipp det på brødskiva om morgenen, eller putt det rett inn som jeg gjør hvis jeg har det travelt. Ha det I smoothie til ungene dine, eller til deg selv. Ha det I matlagingen under middagen, og til kveldsmaten bare garnityr, topping, lag te, kalde drinker, masse du kan gjøre. Matkvalitet jo, og kortreist mat jo et tema som ofte opp nå da. Hva tenker du, altså hvorfor det så viktig med det? At vi som forbrukere bruker forbrukermakten vår I butikken? Og nå kjenner jeg å bli engasjert, for det der, det tenkte ikke jeg så mye på før, men tenker jeg virkelig på nå. Og det sånn der, vi må ha ekte og ærlig mat. Vi menneskekropper, og det det vi skal ha. Det det som våres fuel. Og det ikke noe som så foryngende som planteverdenen, bare for å ha sagt det. Hvis du virkelig skal ha på anti-aging, så det planta. Men tilbake til butikken, når du går der, så blir jeg sånn provosert av at det er billigbutikken som måtte rope høyest om kan si da, vi kommer alltid til å være billigst eller noe sånt. Så hva med kvaliteten da? Altså, de betaler millioner for hylleplass for å sette inn ræl som ikke menneskeføde. Dette må vi gjøre et opprør mot, synes jeg da. Jeg synes vi fortjener å spise ekte mat. Du, Miriam, du jobbet før I reklamebransjen. Og der kom det inn. Ja, du jobbet kanskje ikke direkte mot dagligvarebransjen da, men uansett så reklamefolk ansatt for å få oss til å handle på en spesiell måte. Og kanskje ikke bare det sunneste heller. Du møter deg kanskje litt selv. Det gamle der I døra da. Ja, jeg følte jeg møtte meg selv I døra en gang. Jeg kom hjem fra ferie, så var postkassen min full av reklame, og jeg ble så sint. Så sa jeg nesten ut, hvem som har laget all den der ræle? Åja, det meg jo. Men det jeg har gjort mest I reklamebransjen, det var faktisk å lage mest menyer og litt stil og interiør for restaurantene I Trondheim. Så jeg føler ikke at jeg var helt med på det å lede til noen sånne vonde uvaner. Men litt tilbake til gründermuskelen, for det nevnte du innledningsvis her. Nå har du drevet med dyrkeskapet Urban Cultivator en god stund. Hvordan har det gått? Ja, vi har holdt på I 3 år. Det har vært en eventyrlig reise. Jeg må si det det beste jeg har gjort for meg selv, tross I at det kan være slitsomt alt det der. Men det så gøy. Alle de menneskene du får møte, alt det du får se og lære, ikke minst. Og når de kommer tilbake og sier, vet du hva, gutten min ble frisk av det sånn, da det... Da alt verdt da. Arbeidsdagene dine nå da? Ja, du må på en måte psykisk forberede da. Vet ikke om det så lurt å si det, men jeg har vært ulønnet I 3 år da. Og det sånn som på en måte et psykisk press. Du må bare prøve å utligne når du går på jobb om morgenen. For det, du kan ikke la det ta deg. For at, du føler at det her, det må bare gjøre det. Og det. For det så artig, jeg så privilegert og heldig også da. Og faktisk holdt på en, da. Jo, ulønnet, man kan jo ikke gå evigheter med det. Altså, er du smart og fryktløs, eller du dumdristig? En kombinasjon. Jeg har blitt fryktløs, det et ord jeg kjenner igjen. Jeg har bygd mye imot I meg selv til å gjøre ting jeg ikke tør. Og det var bare å legge bort skjennansen når du på en måte ikke føler den der... I ryggen, du nødt til å lykkes, da det faktisk bare å begynne å kakke døret og ta kontakt da. Og da det liksom på nederste hylle, hun fikser, hun lærte seg å banke på øverste hylle. Hun. For eksempel. Jeg tenker på I 2015, når jeg på veldig få dager laget en event I mathallen I Oslo med Bent Stiansen og Tom Victor Gausdal som konkurrenter. Altså som knife fight, kalte vi det. Så hadde vi en
Terje Sporsheim som konferansier, og da aldri møtt en Bent Stiansen før, og jeg står og instruerer han på bakrommet der, og hvem jeg som skal gå og snakke til han? Men det var så utrolig hyggelig, og så etterpå så tenker jeg, hva har jeg gjort? Og jeg kan gå bort til Eivind Hellstrøm for eksempel, og sier du, hei Eivind, han skulle egentlig vært dommer I en konkurranse, men han stoppet når vi tok en selfie og... så man må ta bort litt sånn sperrer, sånn psykiske sperrer med seg selv da, kanskje for å nå fram I gründervirksomheten. Ja, og så det verdt det selv, for etterpå så kommer mestringsfølelsen. Ja. For det ikke så skummelt, det mennesker det der også. Ja. Og det, de har akkurat samme tanker og følelsene som oss, så det litt sånn der... Men du, på Fikse Design så jobbet du så mye at du på en måte møtte veggen da. Det var kanskje en spesiell hendelse som var utløsende for deg, men likevel, nå jobber du jo også ganske mye, tror jeg. Du ikke redd for å gå I samme felt da, en gang til? Du kjenner jo på det, de dagene på en måte det tøffest. Men som regel så livet mitt sånn satt sammen at det går I 3 dager uten at jeg får en veldig fin beskjed. Sånn at det henter deg opp igjen. Så jeg gikk så veldig langt ned, så veldig lenge. Ja, godt å høre. Og så tror jeg det grønne har mye å si for min helse nå. Og så litt sjølyst. Det var så godt å komme til Hitra igjen. Ja. Ja. Nei, så ofte jeg kan, så kommer jeg til Hitra, her til barndomshjemmet for å... Hva gjør du da? Vet du, da lader jeg sjela, føler jeg. Det her liksom røtteren min og batteriene blir I hel igjen da. Så har vi jo et spisskammers av råvarer her, som helt unikt da, på Hitra. Så det jo bare å fylle på og kose. Så hørte jeg etterpå her at da skal du hjem til mamma. Jeg skal hjem til mamma, ja. Og hun har fått beskjed om å kjøpe fiskmat. Ja. Så bra. Tusen takk for praten, Miriam. Bare hyggelig. Det var veldig hyggelig å møte deg igjen. Veldig koselig.